Hei! Mitt navn er Katrine, og i dag så skal du og jeg lære mer om messen. Fordi hva er det som egentlig skjer i messen? Vi gjør jo så mye forskjellig, men vet du hvorfor vi gjør det? Man kneler, man står, vi sitter, vi korser oss, og vi synger, og det skjer mye oppå alteret. Og du har kanskje vært med på en messe selv, eller så kanskje har du sett det på video. Så i dag skal vi lære mer, og vi skal lære fra en som vet veldig mye om det. Vi skal møte pater Oddvar, og jeg har noen spørsmål til han om messen. Hei, pater. Ja, hei, Katarina. Kjekt å se deg i kirken. I like måte. Jeg har et spørsmål. Ja. Jeg lurer på, hvorfor går vi egentlig i kirken? Vi kommer hit for å være sammen med Gud, eller være nær Gud. Mm. Det kan man si, det kan man også være hjemme og andre steder, men i kirken er det rommet man spesielt er nær Gud, nær Jesus og den hellige ånd, og Maria og andre helgener ser vi tydelig i kirken. Og kirkerommet er ekstra hellig på grunn av sakramentet som vi oppbevarer her, sånn at vi kommer rett og slett hit for å være sammen med Gud og Jesus. Ja, så et veldig spesielt sted. Må jeg da gjøre noe spesielt i det jeg kommer inn kirkedørene? Man pleier å gjøre noe spesielt, men hvis man ikke vet noe bedre, så er det ikke noe. Man får ikke noe straff hvis man glemmer det, men de som er katolikker, de pleier å huske å ta hånden i en skål med vann som står i gangen. Mm. Og så gjør man korsets tegn i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, etter man har tatt vann på fingrene. Og det, da tenker man på sin egen dåp, og man sier det samme som ble sagt ved dåpen, at man blir døpt i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Så det gjør vi da, så tenker vi på vår dåp, at det var der vi begynte som kristne, og så går vi da videre inn i kirken. Ok. Kan man si at det er det samme vannet som da vi ble døpt? Nei, du er heller ikke spedbarn lenger, ikke sant? Nei. Og jeg ble døpt for 65 år siden, så samme vann er det jo ikke, men det er samme type vann, det vanlige vann først, og så velsigner presten dette vannet. Det gjør presten før dåpen, og det gjør han også med vannet i sakristiet. Når det blir tomt for vie vann, så velsigner presten nytt vann som vi har i skålene. Ok. Så da går man inn kirkedørene, og så må man huske vie vann på fingrene, korsets tegn. Hva med når vi kommer inn da, i selve kirkerommet og skal finne oss en plass? Er det noe spesielt vi må gjøre det da, eller er det bare å sette seg ned? Når man kommer inn, så ser man inn i kirkerommet. Hvis det er en ny kirke, så må man prøve å finne frem til det store skapet som heter tabernakelet. Men her i kirken som vi kjenner, så vet vi med en gang hvor dette skapet er. Og så ser vi der, og så ser vi det lyse, røde lyset som viser dette hellige som er til stede. For der er hostiene fra tidligere eukaristier, nattverdet, de er samlet i dette skapet. Så det er Jesus til stede, og det er det helligste sted. Og så kneler man når man kommer inn i kirken. Det kan man gjøre bak. Ofte så går man frem så langt man skal til benken, og så kneler man slik. Og så går man inn i benken. Okay. Og hvis man prøver å være helt perfekt, så kommer man litt tidlig til messen, godt forberedt, og er stille en stund. Man kneler i benken og ber til Gud og samler seg sånn før messen begynner. Da er det helt perfekt forberedt. Ok, ja. Yeah. Her var det en planke, var det den du nevnte i sted. Hvorfor er den her? Nei, det er fordi at når vi kneler, så skal det være litt lettere enn å knele på selve gulvet. Mm. Det er en liten pute oppå her, så det blir litt mykere på knærne. Men vi kneler altså i kirken, når vi noen deler av messen, så kneler vi. Vi pleier å knele først før vi begynner og be til Gud.
Og når vi kommer til selve eukaristien, til nattverden, da kneler vi nok så lenge. Og så ser det noe, sitter vi, noen ganger står vi. Ikke sant? Vi står, vi sitter, og vi kneler. Så når man har vært i kirken mange ganger, så vet man automatisk når man skal gjøre de forskjellige tingene. Og hvis man ikke vet det, så kan foreldrene fortelle det. Noen ganger så kan presten si, nå reiser vi oss, eller nå sitter vi her. Men ikke alle vet det. Så kan man kanskje se det på de som er i messen også? Ja, og hvis man kommer helt fersk og ikke kjenner det, så ser man på de andre, så gjør man så de andre. Så det er ikke så vanskelig, man lærer det nok så kvikt. Ja. Så hva er det vi egentlig gjør i messen? Hva handler det om? Vi kommer her for å være sammen med Gud i messen. Da både ber vi til Gud, og vi hører fra Guds ord, og så deltar vi i selve nattverden, eukaristien, og tar den hellige kommunionen, slik at når vi kommer i messen, deltar i kirken, så er det Gud vi møter. Vi er sammen som familie, både familien vår og andre venner, så møter vi Gud. Hvorfor er det så viktig at vi kommer? Hvis vi har noen gode venner, er det ikke viktig at de er sammen med de av og til, ikke sant? Kanskje man har venner på skolen, eller man har venner i familien, eller man har onkler og tanter, eller hva som helst. Hvis man alle møter disse, så er det liksom ikke det samme. Og her kan vi møte Gud. Nå møter vi også Gud andre steder. Vi kan jo be til Gud hjemme, selvsagt, eller hvor som helst. Når vi kommer i kirken, så er det et spesielt hus som er innbygget til Gud, og spesielt når vi feirer messen, da er Jesus til stede på alteret på en helt spesiell måte. Så for kristne, for katolikker, er det veldig viktig å komme og møte Gud på denne måten. Ja. Så ja, når vi skal på besøk, så ønsker vi jo de som kommer velkommen. Men messen starter jo ikke akkurat sånn. Hvordan er det messen starter? Nei, presten sier aller først i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Og så sier han en hilsen. Nesten sier han ikke velkommen, men han hilser folk og sier Herren være med dere. Før den tiden så kan vi også synge, ikke sant? Noen ganger er det en stille, litt forsiktig messe, og noen ganger er det stort og høytidlig med mye musikk, og folk kommer inn i lang prosesjon og så videre. Men det første som presten sier når messen virkelig begynner, det er i Faderens og Sønnen og den hellige ånds navn. Og det er en kort form av vår trosbekjennelse. Vi tror på Gud Fader, på Jesus Kristus og på den hellige ånd. Og så sier presten Herren være med dere. Som et hilsen. Og hva svarer folk? Amen. Nei, unnskyld. Hva var det du sa, Herren? Herren være med dere. Og med din ånd. Og med din ånd. Og med din ånd, ikke sant? Da hilser presten de som er, og de hilser han tilbake. Men å si direkte velkommen gjør vi altså ikke, men vi hilser hverandre med velkommen. Ja. Så man kan egentlig si at alt det vi gjør i begynnelsen, i innledningen, er jo egentlig en veldig stor velkommen. Ja, det er som en velkommen. Det er som en hilsen. Vi møter hverandre, og vi hilser hverandre. Og ønsker hverandre velkommen, kan man også egentlig si det. Ja. Og så forbereder vi oss da litt til messen. Mange barn de lærer synsbekjennelsen veldig tidlig og veldig godt. For da snakker vi med Gud, og så bekjenner vi at vi har vært snille oftest, men så har vi også vært slemme og gjort noe galt av og til, og det bekjenner vi for Gud. Og så får vi hans tilgivelse, presten gir oss tilgivelsen. Det sier også i starten av messen. Og så ber presten den bønnen, den åpner messen på en måte en høytidlig åpningsbønn i messen. Og så kommer bibellesningene og så videre utover. Altid i messen så er det noen som kommer opp her og leser fra Bibelen. Høres det ut som, kan du si noe om det? Ja, vi skal alltid høre fra Bibelen i messen. Da kan man for eksempel på en katekesemesse, så kan presten velge noen lette tekster som passer med temaer for barna, og på søndagene så er det tekster som kirken har bestemt at presten skal bruke.
Da leser vi de forskjellige tekstene, da kan også barn være med og lese, ikke sant? Så vi hjelper til. Og så er det presten som leser evangeliet, og så pleier presten å holde en preken. Han forklarer egentlig, kan han forklare tekstene for barna. Hvis vi hører om for eksempel denne sønnen som hadde gjort noe dumt, han hadde fått hele arven sin, og så hadde han reist hjemmefra, så hadde han kastet bort 100 000 av kroner og var helt elendig og ødelagt. Så kom han tilbake til sin far og trodde nå kan far ikke godta meg lenger eller tilgi meg, men faren kaster seg om halsen på ham og tilgir ham med en gang. Det er en tekst, det er mange tekster, ikke sant? Så kan presten forklare litt om tilgivelse og sånne ting fra den teksten. Så når vi hører fra Bibelen, så er det, kan det være ganske mange interessante tekster vi hører, som vi da, ja. Hvis det er en flink prest, så kan han forklare det også for barna da, og for de voksne. Hver gang før vi skal høre evangeliet, så synger vi, og så reiser vi oss. Ja. Hvorfor gjør vi bare det for evangeliet? Det er evangeliet som er den viktigste teksten i messen. Og da synger vi et ord på, eller sier et ord på hebraisk, som alle kan. Halleluja. Okay. Og alle kan også ordet amen, som også er et hebraisk ord. Amen betyr, ja, det er sant. Og halleluja betyr, la oss prise Gud. Så det gjør vi for halleluja, og så reiser vi, som du sa, for de andre tekstene, da sitter vi bare og hører, men evangeliet er ekstra viktig og tydelig, så da reiser vi oss i respekt for evangeliet, hvis det leses. Jeg synes jeg husker at jeg nesten alltid hører om Jesus når vi leser fra evangeliet. Er det tilfelle? Ja, fordi at disse fire bøkene i Nytestamentet som heter evangelier, Matteus, Markus, Lukas og Johannes, de handler jo om Jesus. Mm. Leser vi fra det gamle testamentet, så er det aldri om Jesus, for han levde ikke da. Og leser vi noen andre tekster fra det nye testamentet, for eksempel apostlenes gjerninger, så hører vi om Peter og Paulus og så videre. Men evangeliet hører vi faktisk, ja, de handler jo om Jesus. Derfor så hører vi alltid om Jesus evangeliet. Ja. Betyr evangelium noe spesielt? Det betyr godt budskap. Ja. Det er gresk, fordi at det blir skrevet på gresk. Mm. Nå trenger ikke alle kunne gresk og hebraisk, men da forstår man disse ordene. Evangelium, det er noe som man forkynner, forteller, som er godt. Mm. Slik er det. Ja. Så Jesus er da de gode nyhetene. Ja, de gode nyhetene, ja. Ja. I sted så sa du at vi kommer for å motta nattverden og feire eukaristien. Men hva er det egentlig? Nattverd betyr egentlig kveldsmat. Fordi at Jesus feiret dette måltidet med de 12 apostlene første gang. Det var kvelden før han døde, det var skjærtorsdag kveld. Derfor er det et ord av nattverd, og eukaristi, det betyr egentlig takk, takkebønn. Så det er den mest høytidelige tingen som skjer i messen på alteret. Det kaller vi eukaristi, eller nattverd, og når presten har gjort det viktigste og bedt bønnene og så videre, så spiser han og drikker, og så kommer de frem og mottar den hellige kommunion. Så de tre tingene henger sammen, nattverd, eukaristi og kommunion henger sammen. Kan man si at hver gang vi er i messen, så gjenskaper vi på en måte det som skjedde på skjærtorsdag? Ja. Messen. Da er det presten som sier det som Jesus sa denne kvelden med sammen med apostlene. Da sa Jesus, dette er mitt legeme, altså min kropp, og dette er mitt blod, og dette samme sier presten, og da skjer det samme, at dette blir forandret, blir fra vanlig brød til å bli Jesu kropp, og fra vanlig vin til å bli Jesu blod. Mm. Så det er det som skjer når vi feirer eukaristi. Ja, så etter at vi har hørt tekster fra Bibelen, så snakker presten, ikke sant, hva er det du sa, at han prøver å forklare litt det vi har hørt om. Og så kommer det noen fra menigheten, og så ber vi. Vi ber forbønner, og vi sier trosbekjennelsen, vi sier at ja, vi tror. Men så går presten til alteret. Og hva er det som skjer her? Er det da vi begynner å... Ja, det er da selve eukaristien begynner. Først er det noen som hjelper presten, det pleier med enten barn eller ungdommer, som gir presten da brød og
vin og vann og forskjellige ting, og så vasker presten hendene. Så i messen er det alltid noe som pleier å hjelpe presten med disse forskjellige tingene. Da. Når han forbereder måltidet eller offeret. For dette er både et offer som vi bærer ofte frem til Gud. Jesus har nemlig offret seg selv på korset for oss, gitt seg selv for oss. Det gjenskaper vi da i messen. Og så er det det samme som skjedde. Dette måltidet som skjedde, det blir også skapt på nytt. Det skjer på nytt når vi feirer messen ved Kristi. Ja, så er det er et spesielt øyeblikk hvor presten tar opp brødet og koppen. Og gjerne da, hvis det er veldig mange i kirken, og det er mange ministranter, de som hjelper, så er det ringer med bjeller, og det er masse røkelse. Hvorfor er det så høytidlig? Hvorfor er det så mye som skjer akkurat når du gjør det? Presten løfter opp for å vise når dette viktigste akkurat har skjedd. For han sier at dette er mitt legeme, dette er min kropp. Og så blir brødet forvandlet til å bli Jesu kropp. Og akkurat når det har skjedd, så løfter presten opp og viser det. Og det er veldig høytidlig, da kneler alle i benken, og så ringer de med klokker og røkelse, hvis det er mye sånn. Og så rett etterpå, så tar presten den koppen som heter en kalk med vin, og så sier han blant annet, dette er mitt blod. Og da blir også vinet forvandlet til Jesu blod, så løfter presten opp så de ser. Så det at presten løfter opp, det er fordi å vise, nå har det skjedd, det er kjempeviktig, mystisk nesten, et under som har skjedd, og så viser han det de to gangene. Derfor. Så da er brød og vin gjort om til Kristi legeme og blod, Kristi kropp og blod, og så skal alle sammen komme opp og motta kommunion. Hva er det som skjer med dem? Dette måltidet som jeg har feiret, det avsluttes på en måte med at presten spiser og drikker først. Og så kan alle som er til stede i kirken, de kan komme frem og også motta. Noen ganger kan man også få drikke av kalken. Det er ikke så veldig vanlig, men det er mest vanlig at alle som er forberedt og er klar, at de kommer frem og mottar med kommunion. Og da er det en liten hostie. Presten deler enten i hånden eller i munnen, og så sier han, Kristi legeme, og så svarer man amen, og så spiser man. Så er det slik at man kan ikke gjøre dette før man har forberedt seg. Og det er det man gjør når man forbereder seg til første hellige kommunion, at man forbereder seg nok så lang tid og lærer om dette. Så er det en veldig høytidelig dag når barna, vanligvis i 3. klasse, mai og sånt i 3. klasse, så forbereder seg, klær seg fint og så videre, så kommer de og gjør dette for første gang. Man kan ikke motta kommunion før man har forberedt seg og gjort det første gang. Man må være katolikk for å motta kommunionen. Sånn at det kan man gjøre etterpå, i hver messe man kommer til. Men altså først må man forberede seg nok så grunnlig, for man må vite og man må forberede seg og motta den hellige kommunionen. Veldig viktig. Da mottar man næring, da mottar fellesskap med Jesus, kommunionen og så videre. Så det er en veldig viktig handling man gjør, og som man har forberedt seg grundig til. Ja. Jeg tenker hvis jeg skal få Jesus på besøk hos meg, så vil jeg ha rydda litt på rommet litt mitt. Ja. Så det å forberede seg og skrifte. Barna skal skrifte før sin første kommunion. Det er første gang de skrifter. Og så skal man også skrifte senere, hvis man gjør noe alvorlig galt til skrift. Tusen takk for at jeg fikk komme, ja. At jeg fikk stilt spørsmål om messen. Hyggelig å treffe deg, Katarina. I like måte, Fatter. Ja. Takk skal du ha. Nå er i hvert fall jeg klart å gå til messen. Det er fint å vite mer om hvorfor vi kneler og sitter, hvorfor vi korser oss, hvorfor vi sier amen. Og litt som Pater sa, vi må også forberede oss på en slags måte, og vi er ikke de eneste som må forberede oss. Så nå skal vi besøke Pater Josef for å høre litt mer om hva prestene gjør for å forberede seg til messen. Hei, jeg er Pater Josef. Du ser kanskje at jeg har
en sånn prestekjorte på meg. Men det er ikke sånn vi ser ut når vi feirer messe. Da skifter vi. Så noe av det forberedelsene prest gjør her i sakristiet bak kirken, det er at vi skifter. Da tar vi først på oss gjerne en sånn hvit skulderduk. Det er på en måte at vi dekker til de vanlige klærne vi har. For når vi skal feire messe, så er det akkurat som vi kler oss på Jesus. Så den hvite fargen er et tegn på renhet. Og så tar jeg på meg en sånn hvit kjole under, som dekker til. Og nå ser dere forhåpentligvis at dere ikke ser noen ting av på en måte det jeg har under. Den hvite drakten. Nå er jeg på en måte som en nydøpt, klar for å møte Gud. Og så skal vi ha på noen klær utenpå, som er den rollen vi har som prest. Det første tegnet på en prest, det er det vi kaller en stola. Det er ikke en sånn stol som du skal sitte på. Det er litt sånn rart ord fra latin. Men det er noe som henger rundt halsen, skuldrene. Og det som er litt interessant, presten kysser den først. Til minne om presteløftene, at nå gjør ta på den sånn. Han kysser korset. At ok, det er Jesus på korset. Det er det jeg skal være med og feire i messen. Så når presten har en stola på, et sånt bånd over skuldrene, det ligner nesten på et skjerf, men de har forskjellige farger, da er presten en representant for Jesus i liturgien. Og så utenpå så kommer liksom ytterplagget er en messehagel, og den er da dekker hele presten. Den er ofte litt sånn fint pyntet med et stoff med forskjellige mønster på. Her er det også noen gullmønster, og så er det et symbol her for Jesus. Og da er presten klar for å feire messe. Nå ser dere at den jeg tok på nå er grønn. Det er det vi bruker i det vanlige kirkeåret på hverdagene og søndager når det ikke er noen spesielle feiringer. Men hvis vi ser på veggen her, så har jeg bare vist. Men vi har også forskjellige farger til ulike dager. Den hvite, det er en fest- eller høytidsdag for helgener. Noen Maria-fester også, noen av spesielle høytidene for Jesus. Rød farge er et symbol på lidelse, blod. Og hvis vi feirer noen martyrer, noen helgener som døde, eller når vi feirer den hellige ånd, pinse, for eksempel, så er det rødt. Fiolett er en sorgfarge vi bruker for eksempel i begravelser, men også i fastetiden og i adventstiden. Vi venter på det gode som skal komme, og vi forbereder oss til det. Når vi feirer messe, så har dere kanskje sett at presten har mange sånne små greier, ting på alteret som den bruker, så skjønner man kanskje ikke helt hva er det han gjør. Ser du ofte en litt stor ting som er dekket med en duk. Så skal vi prøve å avsløre hva som ligger bak duken. Og det man ser da, er at det er, vi kaller det en kalk, det er litt vanskelig kanskje å forklare, men det ser ut som, det ligner litt kanskje på et vinglass, bare til laget av fint metall. Så det er gull, et sånn beger, en kopp eller glass, som man kan drikke av. Og det er da forgylt, det er gull på, veldig fint metall. Og så ser dere en skål oppå, og her har vi brød. Det er nå en slags kjeks, eller det er et brød. Det ligner mest på papp, men det er faktisk laget av det samme som brød. Og så ser dere et symbol på det. På denne er det kors, noen andre har litt andre symboler. Men det er det vi bruker i messen som skal bli til Kristi legeme. Så vi tror at Jesus kommer i messen til oss og blir til dette brødet. Så når presten har feiret messe, så er det ikke lenger brød. Da er dette Jesus som er plutselig iblant oss. Så det presten gjør når vi feirer messe, er at vi ber over både brød og vin og vann som skal blandes. Så ser dere kanskje av og til at presten
tar denne store kalken, den store skålen, og så tar han en sånn liten krukke med som det er vin oppi, tar oppi litt vin, og så ber man en hemmelig bønn om at Gud skal komme til oss som et symbol, som at vi blander det masse vin som et symbol på Gud, og så er det en liten dråpe med vann som er symbol på oss mennesker, at det blandes, at Gud blir menneske iblant oss. Og så ber presten over det, sånn at den hellige ånd skal komme og forvandle det til Kristi legeme, og oppi den store skålen, Kristi blod. Så i messen så har vi da både Kristi legeme og blod i de tingene. Så det er det som skjer i messen når vi ber over det, og kanskje det er røkelse, vi gjør det veldig mer rundt disse tingene. Det er fordi det er det aller viktigste i messen, er at Jesus kommer til oss skjult i dette brødet. Vi er i kirken, så er vi i Guds hus. Det står også på noen av kirkedørene. Når vi går inn, så står det her er Guds hus og himmelens port. Og når vi katolikker, så tenker vi, ja, men det betyr at Gud faktisk bor her. Og da ser dere kanskje at vi har i alle kirkene et veldig fint skrin. Og et viktig tegn ved siden av er det røde lyset. For det er et bilde på at Gud bor her, og Gud er hjemme. Når det er et rødt lys, så betyr det at Gud er hjemme. Han er nå inne i det skapet vi kaller det tabernakel. Det betyr bolig. At Gud har tatt en bolig iblant oss. Gud bor her. Han er til stede. For inne i det skapet så har vi Kristi legeme, det brødet som er allerede blitt forvandlet i messen. Det har vi i det skapet. Sånn at når man kommer inn i kirken så kan man møte Gud. Selv om vi ikke alltid ser det, at han er på en måte lukket døren. Men han er der inne, så er vi på en måte på besøk hos han. Når vi er i kirken. Og så er det også praksis at vi kan over til ta Kristi legeme ut, for enten dele ut kommunion, vi skal på sykekommunion, så har vi også det som kalles en sakramentsandakt, eller tilbedelse, at vi tar ut brødet, så kan vi stille det på alteret, og da er det enda tydeligere at vi ber til Jesus, som er der usynlig til stede i brødet. Og det klarer vi ikke å se med øynene, vi ser bare et brød, men med vårt hjerte, med vår tro, så ser vi at det er faktisk Jesus som er til stede i det brødet. Så tenker vi det samme her, at hvis du bare ser det uten å tro, så ser du kanskje bare at det er et fint skrin på en sånn fin plass i kirken. Men når vi tenker oss om og vet at, oi, der er Jesus, det betyr at når vi kommer inn i kirken, så kneler vi ned på knærne, og det er en måte å si hei, og det er en måte å si at jeg tror at du virkelig er Gud. Det er ikke så mange vi kneler til. Når dere kommer på besøk hos noen gode venner, så går du ikke ned på knærne til dem. Når vi kommer til Gud, når vi kommer hjem til Gud, så kneler vi for å vise at han har respekt, for å vise at vi tror at han virkelig er Gud, og vi tror at Jesus er til stede. Så det er på en måte tronen som Jesus sitter på i kirken når vi kommer inn. Akkurat som vi kommer inn til et slott hos kongen, så kommer vi inn her og hilser på han som er kongen over alle konger.